Schneller geht's nicht. Der Rundum-Schadenservice der DEVK. DEVK. Persönlich, preiswert, nah. Og de tekniske tegningene og Martin som begynner å bli ferdig med midget. Det bra. Har du noen batterier til båndkommer? Ja, jeg må se ekstra batterier også. Henrik! Kjapp deg ned, vi må ut! Kjapp deg, Henrik. Vi kommer!